vi er på Polmesse, det er fordi at vi ønsker å nå ut til folk. Vi ønsker å vise produktene våre. Vi ønsker at folk skal kunne ta og føle på produktene våre. Vi når ut til veldig mange mennesker på noen få dager. Du, det veldig spennende. Det jo en fin måte å få møtt masse kunder i litt annen setting enn i en butikk. Og vi stiller her med... Den beste måten å skape relasjoner på, det jo å møte kunden ansikt til ansikt.